Just up. October skies.
kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. So you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon the bobbed face. But I can shake it, like I'm supposed to do. I got that boom boom that all the boys chase, in all the right junk, in all the right places. I read that magazine, work in that Photoshop. We know that shit ain't real, come now, now make it stop. Januar 1980 åpnet Betzy Krisesenter i Drammen som det tredje senteret i landet. Siden politikerne mente det ikke var behov for et tilbud relatert til vold i nære relasjoner i vårt distrikt, ble hele driften de første årene basert på frivillighet. Dessverre viste det seg at det absolutt var bruk for deres frivillighet. Vold i nære relasjoner, som startet som et krisesenter for kvinner, er like aktuelt i dag som da de startet i 1980. Som representant for Betzy Krisesenter så er det en ære å få lov til å si at årets overskudd, som vi fremdeles ikke vet riktig ennå hva er, det er fremdeles mulig å handle i kiosken, så blir det enda mer. Men uansett, årets overskudd går til Betzy Krisesenter, og tusen takk for alt dere bidrar med, og en velfortjent blomst forløpig.